kan jeg fortælle dig en hemmelighed. Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Der kom jeg som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen er der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegget gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler deg å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her i denne bygningen, fatter du? Forut. Bessere Socken leisten. Det ser ikke bra ut. Dieser verdammte Motor! Dieser verdammte Motor! Unterwegs fanden wir ein Lagerhaus voll mit Wein. Keine Seele in sich. Hey! Wir mussten kurz vor. Siehst du was da oben? Ich hab nichts zu sehen! Nichts zu berichten! Aber es hätte sich wahrscheinlich unten nicht mehr lange. Thank you.
Sachen nicht hören. Da war bestimmt jemand. Dann los, zieh nach. Ich hab sie immer noch. Ich muss mal Glücksbringer sein. Større enn jeg trodde. Der Krieg, Kamerad. Ich war dann dein Soldat.
Abbrechen. Gute Laune ist wie ein Bottich voller Krudo. Der Mann gehört in den Knast. Er hat doch nicht alle Tassen im Schrank. Ich hab gehört, dass er auch den Hauptmann angegriffen hat. Er schwirrt ständig um mich rum wie eine verdammte Wespe. Ich glaube, er hat was von diesem Gas eingeatmet. Soll denn ein guter Soldat ohne Zucker überleben? Geben Sie einfach ein Wasser, ich will um eine leckere Suppe zu erhalten. Und das Zeug nennt die Schokolade. Ich würde meine Kekse sofort gegen ein Brot hauen. Wir haben überhaupt nichts mehr. Wir sind verzweifelt. Er ist bald nachgekommen. Wenn wir wieder kämpfen können. Ohne Kugeln können wir nicht kämpfen, richtig? Ich meine Stiefel aus, ich bin bald gut dran. Aber!
Må være her i nærheten. Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med nødt å stoppe det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skal til deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg er for verdifull for ham. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg. Vi kommer snart. Pass døra. Skynd deg! De er her. Skynd deg! Vent! Jeg legger fortsatt. Det kommer flere. Vi må dra. Nei, vi må finne ut hvor de oppbevarer. Hvorfor det? Dette er ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem for å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua.
Lastebilene. Nå med sjansen. Bort! Før de kommer seg fra bro. Vi følger etter dem. Dette vår vei ut. Jeg får ikke styr! Hallo! Oppe! Schluss! Genug! Es reicht! Es reicht! Nok død! Du åpner øynene! Ikke hva som skjer her! Du vil ikke være en del av dette, løytnant. Stopp! Vær så snill! Senk våpnene! Og kommandoen! Og kommandoen! Følg deg! Det er ingen kommando.
Det är dotter mig. Meine Tochter! Lastebilarna. Inte en droppe. Förstår du? Tagesration schon vor dem Frühstück aufgefressen. Er braucht noch sein ganzes Blut. Was war das da drüben? Wie mal nachsehen. Das kann nicht sein! Oh.
Så lenge du må gå. Jeg gjorde dette for deg. Du må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Mamma, la meg bli med. Våkne opp! Solveig, våkne opp! Som du kan se i de vedlagte dokumentene er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. De har mer tungtvann i kaien. Jeg må ødelegge det før båtene kaster loss mot Tyskland. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det finnes ingen motstandsbevegelse, mamma. Det er bare meg.
Det er her vi distribuerer tomtene. Jeg nevnte noe om under bakken. Den metalluken. Det her. Jeg må ødelegge alt. Tyskerne oppvarer totallet der.
Quartiermeisters! Du må være de tønnene. Flere tønner.
Mehr Jan. Er muss kommen, meine Bunkchen. Alarm! Alle Patrouillen müssen das verbliebene schwere Wasser zum Bunker schaffen. Wir werden angegriffen. Verdammt, Mistwerde! Einer ist verfolgt!